Men min kjære mande, hjertelig velkommen til GTA. Mitt navn er Fredrik Elormin. Det er superhyggelig å ha deg her, og hjertelig velkommen til GTA 5-serien min. Serien hvor jeg basically bare kødder rundt og har det artig. Men i min siste episode så har jeg fokusert alt for masse på det å få tak i cashen. Jeg har vært så utrolig, utrolig fattig. Selv om jeg gir liksom typ som 3 leiligheter og 12 sportsbiler og nattklubb og pengefabrikk og alt mellom himmel og jord egentlig, så er jeg ganske fattig i det spillet. Men i dag skal vi ta og fokusere på det og bare kødde rundt og kose oss. Derfor så tenkte jeg at vi kan ta og dra rundt i Los Santos og prøve å gjøre byen her tryggere. Altså er det en ting jeg seriøst alltid kruser rundt med når jeg spiller GTA, så er det selvfølgelig stormenbiler. Altså fy flate, du finner ikke en fetere bil enn her, altså den er seriøst livsfarlig. Vi parkerer den her, vi skal ta og dra inn til politistasjonen, siden jeg er faktisk sinnssykt keen på å få tak i en politibil. Klokka er rolig 10 på natta, og her har vi selvfølgelig en liten kompis som står her, vet du. Vanligvis bruker jeg bare raske skjelser av politifolkene her, men tydeligvis ikke du. Halla kompis, hvordan går det? Du ser litt skummel ut, du. Har du et navn? Det er kun klokka, sånn har jeg å tupp. Nesten. Bare ikke svart. Kan jeg lyse på meg nummerlykt? Oh! Jeg lyser på meg nummerlykt. Kom og ta meg! Skal vi lykke hjem selv? Hei, hei. Titei! What? Hva mener du? Får jeg pulte etter... What? Får jeg pulte etter meg på grunn av... at jeg lyser på meg nummerlykt? Få ut helikopteret, få ut helikopteret. Og så ringer Lester, og så ringer Lester. Lester. Den tok hjulet mitt. Æsj, ass. For noe kødd. Ah, ok. Fy flate. Jeg tror jeg fikk litt for mye politi. Litt for fort, tror jeg. Ah, shit, ass. Ok, da. Nå er det. Her står det mye politi. Ok. Skal vi se. Det er vanskelig å kjøre bil, ass. Kom igjen, da. Ring Lester. Remove. Fjern meg på politiet. Takk. Så vet du, ok, det klarte jeg. Nydelig, du har ikke pullet lenger. Det skal ikke være lett, si, hæ? Skal ikke være lett, koste bare kar. Nytt politibil her. Seriøst, så skal jeg gå ut med det skrapet her. Ok, så da har jeg rappet meg en politibil, og jeg har ikke politi lenger heller. Så da er jeg klar faktisk til å gjøre gataen i Los Santos mye tryggere enn av meg. For jeg vet at det er mye sånne bullefrøser på å gå rundt der som er på lyska og tyske rundt. Altså det som er greia her er at du må også ha litt godt øye med trafikken egentlig, for å se om det er ingen som begår en lovbrud, for eksempel brud på vikepliktregelen, ikke sant, hæ? Ja, nettopp, kjent deg der da. Her ser du som noen spesielle greier. Er det noen som lurer seg rundt her, eller? Ingen? Nei, ingen som rømmer seg eller sånn der. Noen som stjæl. Du har drøtt. Ja, bra. Åh! Du stopper ikke! Stoppestreken er bak der, kjære deg. Stopp en halve nå. Du stopper ikke, og du kjøper rødt lys. Vognkort og førerkortakt. Du skjøp meg sånn her. Du stikker av. Kom ned nå. Arrester jeg. Nei, shit, det var ikke jeg med en gang. Hvor er nummeret da? Du stikker av. En kanin. Hvorfor er det 2 stjerner til meg? Jeg må vekk herifra. For real, kødde med trynet mitt, eller? Det mest beryktende nabolaget i hele Los Santos. Er det noe greier her, eller? Skjer det noe greier på gang her? Ok, ha da. Ikke drikk offentligheten her. Vent litt. Har du papirpose på den der? Har du papirpose, men du hadde ikke papirpose. Oh, shit. Ok, greit. Jeg stikker av. Det går fint. Åja, ok, du gjør den, ja. Hva sier du nå? Ok, greit. Hallo, kan du ikke gi dere da? Herregud, jeg skulle jo bare spørre på hvorfor du drakk offentlighet da. Jeg vet å drepe meg for det, skjønner du. Altså, jeg er kun her for å gjøre gataen tryggere i Los Santos. EI! Hva i alle dager, var ikke min sånn at dere la politibilen stå åpen? EI, hei, for å gjøre gataen tryggere! Fett dere! Skjer ordentlig nå. Skjøtt å bestemme deg. Kjør til høyre.
Vi har kjørt venstre, sant? Nydelig. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Jeg må kutte svingen her. Nå er veldig, veldig kraftig også. Oi, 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 oi. Nei, men skjer man det. Nå rødt er på kroppen mitt. Ok. Spennende. Går det bra, må ikke kutte? Shit, shit. Kom hit. Nå er politiet her. Kom dere ut. Nei, vi går full rambo, vi bruker rambo-våpnet. Det går bare om våpnet, der er det. Shit! Det blir avskrurt mye skudd der. Shit, ass, de har shotgun her også. Rambo er for å gjøre gataen i Los Santos trigger. Dere gjør dem bare verre, hæ? Hør du? Herregud, nå begynner jeg å bli seriøst og lav, ass. Dette er seriøst skummelt. Ok, har jeg noe greier om å spise eller body armor da? Ingenting, nei, ok, det er noe greier, men jeg har masse li da. Det er masse sånn, andre ting. Må du spise, Fredrik, du kan ikke spise sjokoladebar nå! Du kan ikke spise sjokoladebar nå, nå må du overleve, ikke sant, Fredrik? Nå må du overleve. Jeg har ikke tid til å spise sjokolade. Nå har vi hjem. Husk ut av det, ja. 6 stykker igjen nå, 6 stykker igjen nå. Vi er så nærme. Vi er så nærme. Gataen i Los Santos, det blir så trygg, vet du. Altså, fy flate, jeg var ikke så veldig ren lenger. Der, ja. Smak på kula mine, kopi. Smak på kula mine. Smak på dem. Siste tar vi med øksjen etter hver. Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem, hvorfor i alle dager skjedde det der, hæ? Men han datt ned og døva selv! Han datt ned og døva selv! Hvor fantastisk skater han datt ned og døva selv, fy flate! Legendarisk, legendarisk! Nydelig, sånn jeg liker det. Kjør pent nå, kjør pent nå, kjør pent, hæ? Kjør pent! Ikke gjør noe tulleball her, ok? Skiftefelt, skiftefelt. Husk blinklys! Skitunge! Oi, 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 vi har en rød zone til, vi har en rød zone. Ok, enda flere gangetek, å fy flate. Jeg trenger backup. Au! Kom ned, Fredrik. Det her, vi kan ikke gjøre en pistol, ass. Vi trenger noe heavy, vi trenger en sniper. Der da, ingen kødde med meg, ikke sant? Der da, veldig, veldig bra cover. Flate, du skal seriøst ha kryss på cover der. Du også? Fy flate, for dere er ikke så flink til å gjemme seg. Du også? Nå kjenner jeg folk her! Gjem dere bak gjerdet, dere! Der da, kom igjen, gjem dere bak gjerdet. Veldig, veldig bra cover. Herregud, de er så dum! Men det er faktisk så morsomt at det blir artig. Au! Rett i hodet! Gabam, sier jeg bare! Nesten 10 shots. Ok. Men i alle fall, vi er tilbake. Nora min er tilbake og gjør gataen i Los Santos enda tryggere enn de er. En vanlig dag som politiet. En helt vanlig dag. Rydde opp i alle urenheter og gangs og hele pakka og skit og kødd og tull og skit. Ok, det er veldig stilt her. Nå er det veldig, veldig stilt. Det skjer stille på fabrikken nå. Det skjer ingen som er her i bakgataen. Los Santos Bag & Co. Ting skjer egentlig ut som det går ganske fint. Det skjer som jeg har gjort en ganske bra jobb faktisk med å rydde opp det der gata her. Og det er ganske betryggende å skje, ass. Men er det en ting som jeg mistenker, og en ting som jeg er veldig skeptisk på, så er det at veldig mye ting skjer nede på havna, og her skjer det også noe greier. Det er veldig mye ulovlig import av for eksempel narkotika, våpen og kødd og tull. Der, ja, nå skjedde, vet du. Skru på blålysene, skru på blålysene. Shit, ass, fy flate, de åpnet ild med en gang. Damn, boy. De er aggressiv, ass, de her er seriøst aggressiv. Fy flate, dere skal få svi. Nyttig, det begynner med, da. Nå begynner jeg å bli lav. Ellers må jeg komme videre. Hopp opp her. Shit, der går det ikke bra.
Hvem er så aggressiv? Smak på kula mine! Oi! De er eksplosive, ass. De er eksplosive. Det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra. Å fy faen, jeg har slutt liv igjen. Jeg har slutt liv igjen. Dette er seriøst helt vilt. Tre stykker står der, tre stykker står der. Den siste rett stykker, den siste tre igjen. Yes, jeg klarte det. Jeg klarte det. Noen gang så har jeg fortsatt rydda gataen for skurka her i Los Santos. Åh, det begynner å bli så trygt her nå at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre lenger. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, kanskje jeg skal pensjonere meg siden at jeg har blitt så trygt her nå. Skal vi se, kanskje det er noe greier med rebelaten der. Jeg tror kanskje jeg tar meg en tur bort hit. God dagen mine gode menn, god dag igjen. Hvordan går det med dere? Riktig god dag, alt så bra til den, hæ? Er det noe greier som skjer her? Åh, oh, shit! Åh, oh, ok, det er ikke bra, ikke bra, ikke bra, ta med, ta med, ta med, ta med, ta med, ta med for folk. Fredrik, ta nå! Der er han, bra. Jeg trenger flere, kom på meg! Der da, au, det var jævlig vondt faktisk. Spis ekoren min da, spis ekoren min da. Ok, det er ikke bra å bombe oss, den her skader mye også. 8 stykker igjen. Overalt dem, overalt dem. Kom og krit, kom og krit. Dere får ikke til å ta ved båten her. Glem det! Spis kraten! Spis nå! Skyt i benet, skyt i benet. Der er han nydelig. Ta med møksa, vi tar med møksa, vi tar med møksa! Vi tar med møksa! Aldri! Kom tilbake! Skitunge! Yes! Værst det ble, eller? Åh! Herregud. Point blank. To stykker. Hele to poeng. Herlig. Hva enn det betyr. Award, clear out. Ja, jeg vet det. Jeg vet det. Jeg er flink, ikke sant? Hun fikk ikke denne bøllene der ta med seg cargo hjem. Eller ta med seg dope, våpne, om hva enn i alle fall de ønsker å ta med seg. Men jeg må rett og slett så også... ring til Meriwether der. Jeg må bestille meg helikopter. Ok. Det er rett. Åh, det er vel ikke noe nytt at Meriwether skuffer meg her. Altid så skuffer Meriwether meg. Vi har faktisk ikke noe å stole på. Men nå må vi faktisk bare fjerne beviset. Dette er en bil som jeg ikke kan faktisk la noen skje. Så jeg må rett og slett bare ta og kjøre den ut og fjerne det. Det er eneste muligheten. Der da. Ikke rett ned. Sånn. Nydelig. Da har jeg fjernet den. Og da kan faktisk ingen finne meg lenger der. Ingen finne meg. Han sover ikke det andre veien. Jeg tror ingen sover. Ingen sover. Han har sovet med telefonen min da. Han sover ikke. Ok, men da har jeg i alle fall gjort gataen i Los Santos trigger for meg selv og alle som bor her. Jeg har da gått undercover som politi. Veldig, veldig spennende. Så jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så til gjerne å legge en stor tommel opp. Til gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og til gjerne å abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før. Og så snakkes vi. Ok, ha det godt. My chicken ramen, yana, I'm a